President. Interpellanten tar opp en svært viktig sak. Det vel rimelig kjent at landbrukslæringen har en utvikling som overhodet ikke står i tråd med resten av næringslivet i Norge. Interpellanten befatter seg i særdeleshet med småkraftutbygginga, og det naturligvis en veldig viktig del av det. Det regnet på at om du hadde bygd ut de småkraftverkene som det var rimelig å kunne gjøre i dag, så kunne det utgjort en inntektskilde til distriktene som ligger i nærheten av det totale landbrukspotensialet som foreligger i dag, og det betydelig. Så om ikke statsråden føler at det hans ansvar å sørge for dette, så håper vi at han kan bringe det videre til sin kollega i Olje- og energidepartementet. Statsråden definerte samtidig at spørsmålsstilleren hadde et område som gikk utover småkraft, og vi benyttet meg med det til å si litt om melkeproduksjon, som en annen del av landbruksnæringen som i kritisk status. Vi har hatt veldig mange små melkeproduksjoner fram til i dag, og det svært få av dem som har evne og vilje til å fornye, da det koster alt for mye. Og da blir resultatet gjerne at de prøver på en samdrift. Det har en rekke fordeler, men så har det den ulempen at det viser seg over tid at det blir så dårlig økonomi at flere og flere legger ned. Å bygge slik standarden var tidligere med 16 melkekyr, det finnes ikke lønnsomhet i, det rimelig sikkert. Og når støtteordningene da til samdriftene blir så dårlig at de gir opp, så kan det tenkes at det ser ut annerledes i kulturlandskapet i Norge om noen år. I august i år så brakte Namdalsavisen en artikkel fra Salsnes samdrift, som var lagt ned etter 35 års drift. Og da sier eieren at vi har regnet og regnet, men det ikke økonomi til å investere i å drifte videre. Og da vet vi hvordan det går. Når vi vet at de små brukene ikke makter å modernisere, så blir det en slutt på næringen. Nå vet jeg at i tidligere debatter så har landbruks- og matministeren sagt at dette en ordning som Høyre-regjeringen innførte med Lars Sponheim som minister. Det kan så være at deler av dette blir innført da, men saken at kostnadsutviklingen har hatt en helt annen utvikling enn det vi så for oss den gangen. Det det ene, og det andre det at når du ser de negative effektene, så kan det være betimelig å gjøre endring på det. Og vi ber statsråden om å se på det en gang til. En annen ting som bekymrer Høyre enda mer innen landbruksnæringen, det byråkratiet. I 1965 så var det 1 landbruksbyråkrat per 100 utøvere av næringen. I 2008 var det 1 per 5. driver. Antall jordbruksdrifter i de siste 40 årene har gått ned med 67%. Antallet byråkrater har gått opp med 40%. Høres det her rimelig ut? Nei, synes jeg. Det ene kostnadene som jeg kommer tilbake til, men også irritasjonen for eiere av landbrukseiendommer som blir pålagt restriksjoner uansett hvor de nesten måtte snu seg. Og dette en sak som Høyre sterkt imot. I en masteroppgave som Linda Klem gjorde i 2008, så fant hun ut at 4 milliarder kroner av offentlige midler går til landbruksforvaltningen. Selv om det her ikke alt fra Landbruks- og matdepartementet, så det i hvert fall betydelige midler av fellesskapets kasse. Og det Høyre sterkt imot. Når Høyre kritiseres for sitt alternative budsjett, hvor det trekkes ned til overføring til landbruket, så blant annet byråkratiet en del av de tingene som vi har særdeles stort ønske om å skjære ned på. Derfor er jeg veldig glad for at representanten Arnt Haugen sier at vi må se med nye øyne på virkemiddelbruken. Og det håper jeg også at statsråden tar til seg, og at vi kan få midler til næringen og ikke til byråkratiet.